bra. Det var ikke noe med å si på motoroppsettet på den her. Vingesaga mine? Nei, jeg håper ikke det. Det var jo sånn avløpfolie på, det så ut som at det var glippet mellom. Ja. Har du fått repensjonen? Skal jeg faktisk ta bakkestart? Kan du gjøre så hiver jeg for det? Jeg har skuddet på noe litt som du tenker det. Ja. Andre veien, ja. Det blir noen bakhøy i løpet av de her timene. Det gjør gjerne det. Ja. Skummel lyd av det. Ikke bra, men det...
noen mekanikk som forsøkte seg litt. Ja, han har skiftet en del, men... Det noe det det. Sånn der passe bestikkelse, så kan du få låne minen iblant, da.